President. Vår elektrisitetsforsyning i all hovedsak basert på vannkraft. Og det gjør oss sårbare, fordi at vi innenfor dette energisystemet avhengig av år med normal nedbør. Sist år har synliggjort denne sårbarheten. En kald og tørr vinter har gjort at fyllingsskadene i vannmagasinene lave, og vi har importert elektrisitet fra våre naboland. Gasskraftverket på Kårstø har imidlertid også bidratt signifikant i forhold til kraftbalansen dette året. Norge en stor eksportør av naturgass til blant annet kontinentet. Faktisk så det slik at vi i et klimaperspektiv oppmuntrer våre naboland til i større grad å gjøre bruk av gass til erstatning for kullkraftverk, siden gass bare har halvparten så store klimautslipp som det kull har. Og i Europa så blir også denne energiformen sett på som en miljømessig god energiproduksjon. I Norge derimot stiller regjeringen krav til CO2-rensing fra første dag for nye gasskraftverk. Dette anses å være kommersielt så krevende at vi i overskuelig fremtid ikke sannsynligvis kan regne med at det vil komme nye gasskraftverk. Og Høyre mener at dette beklagelig. Som det sagt i debatter tidligere i dag, så blir det en motstrid mellom at vi på den ene side utsetter Mongstad og rensing på Mongstad, mens en på den annen side setter krav til at renseteknologi skal være på plass fra dag 1 i nye gasskraftverk. Høyre er også opptatt av at vi skal satse på forskning og utvikling for å få fram kommersiell teknologi for rensing av gasskraftverk. Derfor så har vi støttet blant annet den satsingen som foregår på Mongstad. Forskjellen at Høyre mener at vi må kunne stille krav til tilrettelegging for rensing, men at rensing i seg selv ikke skal være et krav fra oppstart. Høyre en del av klimaforliket, og vi oss bevisst på at konsesjon uten rensing gjør at kutt i klimagassutslippene vil bli mer krevende totalt sett. Vi ønsker imidlertid å styrke vår egen kraftbalanse, både gjennom å få en større totalproduksjon, men minst like viktig det at vi får en mer diversifisert produksjon, hvor vi gjør oss noe mer uavhengig av vannkraften alene. I denne vinteren så har deler av Norge opplevd svært høye strømpriser. Bakgrunnen en kombinasjon av flaskehalser i nettkapasiteten, at svensk kjernekraft var ute av produksjon på grunn av vedlikehold, og at vinteren var kald og nedbørsfattig. Det uheldig at enkelte deler av landet, blant annet Midt-Norge, skal betale en så høy pris for en feilslått energipolitikk. Både privatpersoner og næringsliv har måttet betale denne prisen. Og ikke bare eksisterende næringsliv, men det handler også om hvor attraktivt skal et område være i forhold til nye bedriftsetableringer. Da tilgang på energi, forutsigbare priser og konkurransedyktige priser et viktig element. Derfor så vil Høyre støtte forslaget fra Fremskrittspartiet om å endre krav om umiddelbar CO2-rensing ved nye gasskraftverk, og be regjeringen stille de samme krav i Norge som i EU. Spørsmålet hva som overordnet viktig. Klimautfordringen overordnet viktig, men energibalansen og det å sørge for en tilstrekkelig høy grad av forsyningssikkerhet også viktig for et samfunn. Jo mer gass vi bruker til energiproduksjon, jo mindre kullkraft trenger vi å fyre. Det betyr at gass som erstatning fra kull en god miljøløsning i en overgang på vei til et samfunn hvor vi får mer fornybare og bærekraftige energikilder. Jeg håper at regjeringen vil finne gode, pragmatiske løsninger på blant annet den kraftsituasjonen som i Midt-Norge, at regjeringen kan holde et fokus på kortreist kraft, og blant annet se positivt på den prosessen som Industrikraft Møre nå jobber etter. Når det gjelder innlegget fra representanten Martinsen, så sier representanten at Høyre står sammen med Fremskrittspartiet om det krav at gasskraft ikke skal renses. Det representanten Martinsen glemmer å si ganske viktig, nemlig at vårt ståsted at vi ikke skal kreve rensing fra dag 1.
Vi ønsker også rensing, men vi ønsker ikke å stille det fra dag 1 nettopp for å få opp en større og mer fleksibel energiproduksjon.